Ja, jeg har også fått æren av å introdusere Raymond Wohlfarth. Raymond har studert nordisk språk og litteratur i Bonn, Berlin og i Oslo, og bodde her i denne byen en tid på 80-tallet. Han har skrevet flere bøker. Boka som er utgangspunktet for kveldens foredrag, Die Goldbergs, er hans sjette bok. Raymond var også med på å etablere kontakten mellom Jødisk museum i Oslo og den tyske kunstneren Günther Demning for å bringe prosjektet Snublesteiner til Norge i 2010. Hjertelig velkommen til vårt museum, Raymond. Da er scenen din. Ja, hei, god kveld alle sammen, og hjertelig velkommen også på mine vegne. Så for meg er dette en slags premiere, fordi jeg skal holde dette foredraget på norsk, og som vi da sa, altså jeg bodde her i Oslo for 30 år siden, så det er ganske lenge siden, og jeg hadde tenkt å liksom ta det som et kurseri, kanskje, og bare snakke litt fritt. Jeg har et manuskript, men det kan være litt kjedelig å bare lese, så jeg skal jobbe med et par bilder som jeg vil vise, så vil jeg fortelle om den boka som jeg skrev for et par år siden. Og det er nå også for meg en slags, ja, hva skal jeg si, et gjensyn med en gammel kjenning, fordi jeg skrev om familien Goldberg i 2014-2015, så dette her er liksom en reprise etter 3-4 år. Ja. Og det som var utgangspunktet for min forskning, det var den her filmen om Moritz Rabinowitz, som ble til rundt 2007-2008, det husker jeg ikke mer, kanskje litt tidligere også. Den gikk på en kino i Berlin, hvor jeg bor, men den gang gikk jeg dessverre glipp av filmen, så jeg så den først et par år senere, da den kom ut som DVD. Og da ble jeg så grepet av den, så jeg synes det var liksom et praktfullt verk. En fin film med gamle filmsnutter fra Haugesund, fra Sildabyen Haugesund, fra Moritz Rabinowitz dødsbo i Haugesund, med klipp fra museet, med bilder fra familien, så var det også veldig rørende, gripende intervjupassasjer, og en fantastisk flott musikk som ble spilt innimellom, en vemodig, bevegende, en gripende film om en tragisk skjebne. En norsk forretningsmann som var gift med Johanna fra Berlin. Og det var liksom det som ble sagt i filmen, at kona hans het Johanna Goldberg, og hun kom fra Berlin, punktum. Og så tenkte jeg, ja vel, ok, det var jo interessant, Johanna fra Berlin, hvem var hun? Og hvordan møtte hun ham? Og hvordan møtte hun Haugesund? Og hvordan var hennes møte med Norge? Altså, hvem var nå egentlig hun? Så jeg ble litt nysgjerrig på Johanna Goldberg og tenkte, vel, her må jeg prøve å finne ut mer, og kanskje jeg som er bosatt i Berlin har mulighet til å finne ut noe om henne. Jeg må innrømme, jeg var litt naiv da, fordi altså som historiker er det så mye lettere å skrive biografier om menn. Altså de har etterlatt seg spor, men kvinner, altså i den generasjonen, de har vært mødre, de har vært døtre, de har vært koner, og når de ikke har skrevet egne biografier eller en dagbok, ikke har etterlatt seg noen nevneverdige dokumenter, så er det utrolig vanskelig å fortelle noe om kvinner. En bok som var veldig nyttig i mitt researcharbeid, det var Arne Westbøs biografi om Moritz Rabinowitz, som jeg vil tippe er kjent her. Altså, altså det finnes et teaterstykke, det finnes en film, det finnes en biografi, det finnes en barnebok, det finnes et dukketeater, en oppsetning. Det finnes mye om Moritz. Og i den boka finnes selvfølgelig også en del om Johanna Goldberg. Så det var liksom der mitt researcharbeid startet. Og da kan jeg kanskje se, før jeg sier noe galt,
at Moritz, altså han ble født i 1887 i Rajgród i Polen. Og det en by, en liten by som ligger litt sørøst for dagens Kaliningrad. Han kom til Norge i 1909 og bosatte seg først i Bergen, og så flyttet han videre til Haugesund, hvor han startet en liten klesfabrikk. Og denne klesfabrikken, altså den vokste seg til et stort imperium, så han kan sies for å være en av de største klesfabrikantene i Norge i mellomkrigstiden, eller før den tyske okkupasjonen av landet. Det sies at han var den eneste jøden i Haugesund i mellomkrigstiden. Det er jeg litt skeptisk til, fordi man må jo også ta hans kone og hans datter med i betraktning. Altså, de bodde jo også der. Men jeg kan også si at ekteskapet mellom Johanna og Moritz kanskje ikke var det aller lykkeligste. De møttes og giftet seg i 1916 her i Oslo, i Kristiania. Hvordan de ble kjent med hverandre er litt vanskelig å si. Trolig møttes de i Berlin eller i Tyskland, fordi Rabinowitz importerte sko og klær fra Tyskland. Så han hadde veldig gode kontakter der nede. Og på en eller annen måte må han ha møtt Johanna, og hun flyttet til Norge, og de bosatte seg i Haugesund. De fikk en datter, 1918, Edith. Altså, Edith ble født 2 år etter at de stiftet ekteskap. Så bodde familien i Haugesund, og rundt i løpet av 1930-årene må det ha kommet til konflikter dem imellom, fordi Johanna og datteren flyttet til Bergen. Altså, Moritz ble boende i Haugesund. Han hadde kjøpt en leilighet på Møhlenpris i Bergen, og der bosatte datter og kone seg. De møttes regelmessig, de besøkte hverandre, men at de skilte lag kan jo tyde på at ekteskapet ikke var det aller beste. Arne Westbø er også litt forsiktig i sine beskrivelser, men det finnes rykter, eller det gikk rykter om at Moritz Rabinowitz var en skjørtejeger. Så, ja. I boka var det mer og mye å finne om Johanna, men likevel hadde jeg inntrykk av at norske forskere og historikere ikke hadde undersøkt noe videre om hvem Johanna egentlig var. Og det skyldtes kanskje språkgrensen, eller pengespørsmål, eller kontakter i Tyskland. Så boken her, den på sett og vis stopper også ved Norges grenser. Og da tenkte jeg, ok, dette er kanskje mitt snitt. Nå skal jeg prøve å bidra med det jeg kan finne i arkiver i Tyskland og rundt omkring, for å altså fullføre, eller for å supplere historien om Johanna og Moritz. Det som veldig viktig i den forbindelse er at Moritz Rabinowitz ikke bare var en dyktig forretningsmann. Han ble rik, og han hadde innflytelse. Han hadde et imperium med butikker, alt fra Bergen til Kristiansand, altså i Egersund, i Stavanger og så videre. Men han skilte seg også ut på den måten at han var politisk aktiv. Han skrev avisartikler. Og han ga ut en bok i 1933 under titlen Verdenskrisen og vi. Den kom også ut på nytt for et par år siden her i Norge. Og i den boken advarte han på det sterkeste mot Hitler. Og han var nok så klarsynt og visste hva den politiske utviklingen i Tyskland og i resten av Europa ville føre til. For meg er dette her litt interessant, fordi han var selvfølgelig politisk aktiv på norsk. Og jeg vet ikke hvilke tyske nazister som interesserte seg for en forretningsmann i Haugesund i 1933. Så jeg tviler litt på at de tyske nazistene tok til ettersyn hva Rabinowitz skrev i lokalaviser på Vestlandet. Men jeg vet at det fantes en nordmann som bor i Egersund. Han var tysk konsul. Og etterhvert så begynte han å rapportere flittig til Berlin.
Så han var på en måte tystan eller språkrøret som formidlet om de norske forholdene til myndigheten i Berlin. Rabinowitz skrev ikke bare artikler, men han skrev også telegrammer til den tyske presidenten Hindenburg, eller til Roosevelt, og til Neville Chamberlain. Så han søkte hjelp hos europeiske og amerikanske politikere for sine trosfeller i Tyskland. Og jeg vet ikke om han fikk gehør for sine bønn om hjelp. Jeg tviler også litt på det, fordi det finnes ikke noe svar fra disse presidentene. Og jeg fant for eksempel et brev som Moritz Rabinowitz skrev til presidenten i Østerrike, etter at de første pogromene mot jødiske studenter på universitetet i Wien hadde skjedd. Og det telegrammet, eller det brevet som Moritz Rabinowitz skrev, det var på veldig feilaktig tysk. Altså det var liksom ikke så veldig, det var litt merkelig å lese. Så jeg går ut fra at han var jo gift med Johanna som snakket tysk, at Johanna ikke var involvert i de politiske aktivitetene til Moritz, at hun kanskje ikke engang språkvasket hans internasjonale eller tyske pamfletter og brev. Og det finnes en setning som jeg syntes er veldig betegnende. I 1938 så kom altså Moritz Rabinowitz i konflikt med noen av sine norske arbeidere i Haugesund. Og da skulle hun ha advart ham og bedt ham om å trå litt mer stille i dørene, fordi det var mer eller mindre opinion mot jødene. Så jeg forestiller meg at hun var litt mer sånn påpasselig og fungerte som en slags bremse, eller prøvde å dempe hans opprusende sinn ned. Og han var den som var aktiv og som kanskje også var litt veldig følelsesladd og ikke så veldig diplomatisk alltid. Ja. Det som impliserer dette, eller det som blir spennende i min kontekst, er at jeg var gått ut fra at et menneske er ingen øy. Så det betyr at det et menneske gjør har konsekvenser for alle som bor, eller lever, eller er knyttet til dette mennesket. Og jeg vet ikke hvordan de tyske slektningene til Moritz Rabinowitz stilte seg til hans politiske, antinazistiske engasjement. Men jeg har funnet et par veldig forsiktige uttalelser fra slektningen i Berlin, som tyder på at de holdt en viss distanse til han. Fordi de merket at den kritikken som Moritz Rabinowitz reiste mot Hitler og de tyske nazistene, gikk ut over dem. Altså at de ble tatt til ansvar, eller de ble konfrontert med dette, og de måtte rettferdiggjøre seg. Så dette her er, når jeg snakker om en familie rundt Moritz Rabinowitz, dette er litt dobbelt. På den ene siden så tror jeg at det var en stor lojalitet og takknemlighet mot Moritz Rabinowitz i Norge. Men på den andre siden kanskje også en slags skepsis og et ønske om at han burde vært litt mer diplomatisk, kanskje. Men det er noe som jeg ikke kan gi endelige svar på, så det er noen spørsmål som jeg reiser i min bok, som forresten er veldig liten. Altså den er veldig tynn, men det er liksom det som man kunne finne om familien Goldberg og deres relasjoner til Rabinowitz og Norge. Rabinowitz, altså det heter seg at han skulle vært den første, eller en av de første tyskerne ville ta da de invaderte Norge. Han gikk i skjul på Vestlandet, han gjemte seg forskjellige steder, på ensomme øyer, på gårder, og i et par måneder så visste ikke tyskerne hvor han var. Men de tok han mot slutten av 1940,
Og han ble fengslet, først her i Norge, så ble han sendt til konsentrasjonsleiren Sachsenhausen, der han døde. Han ble slått ihjel. Han ble drept. Han døde. Ja. Han døde i 1942. Og dette er så merkelig med tysk historie, eller med tysk grundighet, eller jeg vet ikke hva du skal kalle det. Men altså, man skulle jo trodde at alle de som ble drept i Sachsenhausen, at deres aske bare forsvant, at de ble, altså, de ble jo ikke bisatt, og ja, de ble jo ikke vist noen respekt på noen måte der. Men altså, graven etter Moritz Rabinowitz er på sett og vis bevart. Fordi her er det en sånn minnesøyle som ble satt opp på 1950-tallet. Den ligger, står sånn cirka 3-4 mil sør, 3 mil sør for Berlin. At nazistene, de bisatte asken etter Moritz Rabinowitz under denne her søylen, sammen med asken til 100 andre fanger fra Sachsenhausen, og det er dokumentert at hans urne ble bisatt der. Ingen vet hvorfor. Altså, ingen, altså, jeg trodde i første omgang kanskje det var noen som betalte for det, fordi han hadde jo tyske slektinger, men alle de tyske slektingene i den familien var allerede i eksil. Ingen bodde i Berlin lenger. Så hvorfor nazistene viste den formen for respekt, at han fikk en individuell grave på en kirkegård, aner jeg ikke. Altså, den her graven fant en kollega av meg, som er journalist i Haugesund, og jeg, vi fant den for et par måneder siden, og så skrev han også en artikkel om dette i Haugesund Avis. Ja. Det er mange åpne spørsmål som jeg ikke kan gi svar på, men kanskje det er dette som er det som er mest spennende eller utfordrende ved dette. Moritz var som sagt gift med Johanna, og Johanna, hun var 5 år yngre enn sin mann. Hun var født i et lite sted i Vestfrøysen som het Sipnov den gangen. Det er ca. 150 kilometer nord for Poznan. Til Berlin er det 400 kilometer. Som sagt så hadde jeg lyst til å skrive en bok om henne, men så fant jeg ut at det var ikke mulig å fylle noen sider om hennes liv, fordi det fantes ikke materiale. Og så fant jeg ut at hun kom fra en rik, stor, velstående familie. Hun hadde 5 søsken. Og spesielt brødrene gjorde seg bemerket. Og da tenkte jeg, ok, nå skal jeg skrive en bok om alle de som var i familien Goldberg. Det blir ikke noen Johanna biografi, men det blir en bok om familien Goldberg. Og det er jo selvfølgelig et trist tema å jobbe med, ja, skjebnene til en familie som ble konfrontert med holocaust. Likevel hadde jeg til hensikt å avslutte min bok i en positiv eller oppmuntrende tone. Og det henger sammen med at en av søstrene til Johanna, hun var dikter. Og hun skrev slagertekster. Og etter 2. verdenskrig så kunne hun skrive en tekst som «Sei immer froh, sei immer heiter, dann geht das Leben weiter». Ja. Og da tenkte jeg liksom, herregud, hvordan kunne hun skrive en tekst om at du måtte være blid? Og at du måtte liksom tenke fremover, og at livet fortsette. Men altså, det er liksom, det er litt vanskelig for en utenforstående å tenke seg inn i psyken til et menneske som har blitt konfrontert med utslettelse og forfølgelse og alt dette. Familiemedlemmene til Johanna overlevde så godt som alle holocaust, bortsett fra de som bodde i Norge. Så det var Johanna, hun døde i 1939, like før den tyske okkupasjonen, hun døde av kreft. Hun hadde en datter som ble deportert til Auschwitz
Dattera hadde en liten gutt, en sønn på 2 år, som ble drept i Auschwitz. Mannen hennes, svogeren til Johanna, familien hans, altså den norske grenen av familien Goldberg, på sett og vis, ble utslettet. Alle de andre flyktet til Belgia og til Frankrike, og senere til Brasil, og de overlevde. Så dette her ja, også en trist implikasjon, at altså, tenk på de valgene man måtte ta i den tiden, og du visste jo aldri hvilket valg som ville føre til hvilket resultat, og om liksom, det fanns ingen logikk i dette her. Så, Eva Johanna, som jeg sa, var et par år eldre enn sin mann. Hun døde i 1939. Og her på dette bildet kan en se hennes datter Edith, som giftet seg med Hans. Han var flyktning fra Østerrike, og på venstre, på høyre side, så kan man se Moritz som den stolte brudefaren, og hans bror Herschel. Alle de ble drept, alle de omkom. På det tidspunktet de giftet seg her i Oslo, på det tidspunktet da de inngikk ekteskap, så var Johanna på sykehuset. Hun var alvorlig syk av kreft og døde bare et par, jeg tror 2 uker etter at dette bildet ble tatt. Så tydeligvis så valgte hun å ikke være med på dette her bildet, fordi hun allerede var tegnet av sykdommen. Hun hadde en søster, altså Johanna, som het Rosa og var et par år yngre enn henne. Og denne Rosa var gift med Herschel. Så også Rosa bodde i Haugesund. Og Rosa døde også av kreft 5 år før dette bildet ble tatt. Ja. Så det betyr disse 2 søstrene i familien, de døde i Norge før katastrofen skjedde, eller før forbrytelsene ble begått, også på norsk jord. Og her kan du se graven til Johanna på Helsfyr i Oslo. Så hun ble gravlagt her, og her ligger også hennes søster, og senere så ble også hennes bror Wilhelm bisatt på Helsfyr. Dette er enda en grav jeg må vise, fordi dette er på en måte det eneste vittnesbyrdet etter foreldrene til Johanna og hennes søsken. Det er gravstein på den jødiske kirke, jødiske gravlunden i Berlin, Weissensee. Og her ligger altså Eduard og Sara Goldberg, som døde tidlig på 1920-tallet. Den jødiske kirke gravlunden, jeg vet faktisk ikke hvordan det er på norsk om du sier kirkegård. Fordi dette er jo helt galt, ja? Gravlund, gravlund. Altså på den jødiske gravlunden i Berlin ligger det, jeg tror i dag, 180.000 mennesker. Så dette er Europas største jødiske gravlund. Og det er jo egentlig også helt uforståelig at dette er i Berlin. Altså at nazisternes herjinger ikke førte til at også dette dokumentet over jødisk liv altså ble slettet og ble rasert, men altså det er ja, et veldig spesielt sted. Og her er det altså den gravsteinen som står etter Eduard og Sara Goldberg. Eduard og Sara hadde i utgangspunktet vært russiske statsborgere. Så de ble også født ikke langt fra dagens Kaliningrad, men kom til Tyskland, eller de flyttet rundt i Tyskland fra rundt 1880 til 1900, kanskje. Jeg går ut fra at de giftet seg i 1880, fordi deres eldste sønn, deres første barn, ble født i 1885. Alle barna i familien, alle 6 barna, ble født på vilt forskjellige steder. Så det betyr at denne familien flyttet fra Preussen til Pommern,
til Bayern, tilbake til det som Brandenburg i dag, og til slutt havnet de i Berlin. Og da bosatte de seg rundt 1900. Og fra da av var det mer stabile forhold i familien. Ezril, som han egentlig het, altså faren Eduard, han var kantor. Og han sang i forskjellige synagoger i Pommern, Preussen, Bayern. Og jeg tror at hans siste sted, altså den siste synagogen som han jobbet for, var Berlin-Lichtenberg, øst i Berlin. Men familien bodde vest i Berlin, så han hadde også lang vei til sin menighet. Jeg ikke helt sikker på om han jobbet som kantor inntil sin død, fordi det ser også ut til at hele familien, altså til og med den her foreldregenerasjonen, bodde i Haugesund i en periode. Ifølge norske dokumenter så er det belagt at mora Sara bodde hos sin datter Johanna og sin andre datter Rosa, da Johanna var blitt mor. Så jeg kan forestille meg at bestemora hjalp til i husholdningen. Og på det tidspunktet giftet en av brødrene seg i Dresden. Han var skuespiller, og han sa hele hans familie bodde i Norge, altså også faren. Det har jeg ikke funnet belegg for. Det betyr at han da kanskje ikke var kantor i den perioden, men jeg vet at han døde av kreft i 1922. Og like før så kom Sara tilbake fra Haugesund for å pleie sin døende mann, og hun døde et halvt år senere hun også. Og dette er, som sagt, det eneste dokumentet, eller det kanskje mest private, personlige dokumentet etter at de hadde levd i Berlin. En annen ting som minner om familien Goldberg er denne tavlen, som henger i en sidegate til Kurfürstendamm i Berlin-Charlottenburg. Og dette er en minnetavle som forteller om en synagoge, Fritz-tempelet, som broren til Johanna Goldberg stiftet tidlig på 1920-tallet. Den eldste broren til Johanna, altså svogeren til Moritz Rabinowitz, han var jurist og forretningsmann og trolig veldig velstående, og han hadde i utgangspunktet hatt til hensikt å bygge en liten synagoge hvor hans far Eduard skulle fungere som kantor. Men så døde faren veldig plutselig. Og så bygde han en større synagoge. Denne tavlen her, altså den sier noe som på dette stedet stod tidligere synagogen Fredstempel, oppført av Gustav og Karl Gause i årene 1922-1923, innviet 9. september 1923, påtent og ødelagt av nasjonalsosialister 9. november 1938. Og så følger det et sitat. Dette tempelet skal ikke bare tjene til religiøse formål, men det skal også være et samlingssted for alle dem som har vilje til å bidra til oppnåelsen av en virkelig fred. Signert av professor dr. Salomon Goldberg i anledning innvielsen. Denne tavlen ble hengt opp i 1988, 50 år etter den såkalte Rikskristallnatten. Og på dette bildet kan man se sånn noenlunde hvordan synagogen skulle ha sett ut. Jeg synes selvfølgelig det er fint at den tavlen står og minner om altså det livet og den religiøsiteten som utfoldet seg på det stedet før, men tavlen er feilaktig. Fordi altså denne her synagogen Fritz Tempel ble ikke ødelagt under Kristallnatten. I alle fall, altså den ble skadet. Men det var ingen nødvendighet i å rive den da. Så den ble revet først i 1959. Og inntil da hadde den fungert som garasje og rekvisittkammer for et teater, så den ble overført til forskjellige formål. Men Salomon Goldberg, han var altså den som stiftet synagogen, som finansierte den, og som
stod for driften også de første årene. Her kan en se broren Wilhelm Goldberg. Wilhelm var den tredje i familien, den tredje eldste, og han kom til Norge i 1938 var det, det var før pogromnatten. Han ble boende i Bergen inntil sin død i 1964, og han var en tusen kunstner, som alle de andre mennene i familien. Han gav ut denne boka på norsk i 1954, og dette forteller om en side ved hans aktiviteter, fordi i utgangspunktet så var han bankmann. Han drev en egen bank. Men i 20-årene så var det veldig vanskelig å jobbe som bankmann og ha sikkerhet, så han brant også for musikken, og han sang. Han spilte inn grammofonplater. De har dessverre ikke bevart i dag, men han var sanger også. Og så i tillegg så drev han et verksted for radioapparater. Så jeg tror at denne familien, og han er kanskje ganske typisk for dem, de drev på mange forskjellige plan. De var utrolig oppfinnsomme og jobbet med alt de kom over. Han led en trist skjebne, fordi han ble beskyldt for børsfusk da nasjonalsosialistene kom til makten. Og for ham var det helt klart at dette var en politisk sak som ble lagt mot ham, fordi han mente at han skulle bli finansielt ruinert, altså banken hans skulle bli ødelagt, og det var et forsøk på å likvidere enda en jødisk bank i Tyskland. Han ble beskyldt for å ha gitt feilaktige opplysninger til sine ariske kunder. Så det var tyskere som klaget på at de hadde tapt penger da de hadde satt de pengene i hans bank. Og han sa jo, ja men herregud, det var dårlige tider, alle tapte penger. Det gjorde han også, og det gjorde også de jødiske kundene i banken. Men han ble dømt til fengsel i 1934, 3 års fengsel, og da han kom ut fra dette fengselet, så flyttet han til Norge, til sin søster Johanna i Haugesund, og Moritz Rabinowitz sto til disposisjon og hjalp han finansielt. Av den norske stat fikk han ingen arbeidstillatelse, eller i første omgang fikk han lov til å jobbe som sanglærer, men han måtte altså ikke jobbe som finansmann mer. Så jeg kan forestille meg det var veldig vanskelig for han å etablere seg som sanger og som lærer i sang på Vestlandet under krigen, og så etter krigen. Men det var i alle fall det han prøvde. Ja. Han drev sin bank i denne bygningen i Berlin, og den ligger i Friedrichstrasse, bygningen her til venstre. Det ser jo nok så herskapelig ut, men som sagt, jeg vet ikke hvor sentral den virksomheten som bankmann var, om radiohjelpen eller om sangkarrieren, ikke sto hans hjerte nærmere. Han og Salomon hadde en bror til, det var Max. Og Max var skuespiller, det var han som fortalte at hans far også bodde i Haugesund. Og Max var gift med Maximiliane, og de to opptrådte i sånne folkelige kabaret- og komediestykker, også i Friedrichstrasse i Berlin. Ekteskapet var kanskje ikke helt lykkelig det heller, fordi hun fikk barn i 1923, tror jeg, 2-3 år senere ble ekteskapet oppløst. Og da gutten, altså sønnen hennes, kom i voksen alder rundt 1940, så søkte de, foreldrene, om at han ble betraktet som arier. Altså hun hadde vært arisk, han hadde vært jødisk, og familien prøvde kanskje å beskytte sønnen sin mot dette stempelet at han var halvjødisk. Så jeg vet ikke om han var en ektefødt sønn,
eller om dette var et påskudd. Altså. Men det i alle fall også et av de åpne spørsmålene i den familien, at det var en sønn, og jeg vet ikke hvem som egentlig var faren. Det samme gjelder Max, fordi han sa i forskjellige dokumenter så oppgav han forskjellige fødselsdatoer. Han ble født enten i 1889 eller i 1892. Og begge datoene må være feil. Fordi når du tar fødselsdatoene til Johanna og til den eldre broren Wilhelm, så ligger det bare 4 måneders tidsrom mellom de forskjellige fødslene. Så jeg anet ikke om Johanna var et adoptert barn, om Max var det, eller Wilhelm var det. Men det noe i den familien som ingen vet, og ingen har fortalt om. Max ble også en veldig innflytelsesrik mann. Han ble generaldirektør for Luna Park i Berlin. Og det var den gang Europas største fornøyelsespark, større enn Tivoli. Den var blitt bygd etter modell fra Coney Island i New York. Den var i Hallen C i Vest-Berlin, og Max var generaldirektøren. Og jeg tror at her var det til og med, skal vi se, disse restaurantene hadde over 50 000 sitteplasser. Så det var en sånn en ristetrapp, og det var en berg- og dalbane, og det var forskjellige teatre og fornøyelsesmuligheter som ble tilbudt, boksekamper, og sånne, det som var vanlig den gangen, sånne menneske, hva heter det, sånne rasdemonstrasjoner, hvor afrikanere eller kinesere ble stilt ut i sine nasjonaldrakter. Så det var en sånn form for underholdning der før krigen, for at man kunne lære om fremmede kulturer. Ja. Ja. Luna Park ble revet av nazistene, fordi de betraktet dette som en skamplett. Og de ville ha dette her vekk. Kanskje det var også prostitusjon, og det var alkoholservering, og det var ting og tang som foregikk der, og så var det eid av en jøde, så nazistene ville ikke ha det. I dag er det en autobahn som over der, fordi Hitler ville ha en kjapp forbindelse mellom Olympiastadion i 1936 og altså de vestlige delene av Berlin. Ja. Så alle sporene i Berlin er egentlig borte vekk fra, bortsett fra disse to tavlene som jeg har vist, gravsteinen og tavlen i Charlottenburg. Dette nå endelig Salomon. Han står i midten, Salomon Goldberg, den eldste av søskene. Og han, ja, han var tusenkunstner, han også. Han var jurist. Han sa at han var professor. Til i dag har det ikke vært mulig å finne hans doktorgradsavhandling. Han sa at han var blitt professor på et universitet som heter Washington. I Amerika er det mange universiteter som har Washington i sin titel. Og til i dag har det ikke blitt, har det ikke vært mulig å finne belegg for at han virkelig var en utdannet jurist. Men han var en bruket personlighet som blant annet stiftet denne her synagogen i Charlottenburg. Den var trolig en synagoge i en, ja, som hadde en liberal ceremoni. Innvendig så var det plass til 1500 mennesker som kunne besøke den. Men det var på den tiden en av over 100 synagoger i Berlin. I dag er det 11, men altså i sin tid var fredstempelet bare en av over 100. Unnskyld. Innvendig var det et orgel, og det var også et blandet kor, så man kan gå ut fra at dette ikke var en ortodox ritus som ble fulgt, men at det var altså en synagoge i mer moderne stil. Som sagt, den ble revet i 1959,
og den ble brukt som rekvisittkammer og ja, garasje og verksted og så videre etter Kristallnatten. Så må jeg komme litt til Wilhelm sin historie, ja, og kanskje jeg skal gjøre det kort da, fordi altså, jeg kunne fortalt mye, altså, fordi når jeg nå bare begynner, så kommer jeg fra det ene til den andre detaljen da, altså, men jeg vil ikke trette dere ut. Så Wilhelm, han som kom til Norge, han led en tragisk skjebne, fordi han følte seg sikkert i en trygg havn til å begynne med, da han var kommet til landet. Men så var det jo bare et par måneder senere at Tyskanova falt Norge. Og som jeg sa innledningsvis, så ville de få tak i Rabinowitz. Og Wilhelm sa at han ble tatt som gissel for Rabinowitz. Rabinowitz gjemte seg i et par måneder, og i den tiden altså, tok nazistene Wilhelm og satte han først i et fengsel, og så i en leir, Ulven, utenfor Bergen. Da Moritz Rabinowitz ble tatt, ble han satt på frifot igjen. Og senere, da massedeportasjonene av jøder i Norge begynte i november 1942, så ble også Wilhelm arrestert. Men han ble ikke deportert. Han ble satt på i leiren Berg, utenfor Tønsberg. Og han sier grunnen for dette var at han hadde en datter fra første ekteskap, og hun var halvarisk. Og i slike tilfeller så hadde altså dette sikkerhetshovedkontoret, Reichssicherheitshauptamt, bestemt at deportasjonen ikke skulle gjennomføres. Så han ble i Norge under hele krigen. Han satt i fengsel, han satt i leire, og han måtte utføre tvangsarbeid i steinbrudd. Så det var et tungt arbeid som gikk ut over ryggen hans, og han fikk ischias problemer. Han kunne ikke bevege seg, og kamerater måtte bære han på toalettet og alt sånt. Og så kom han også delvis inn på sykehus hvor han ble behandlet. Og etter krigen så var dette her en kjedelig sak, at han søkte om erstatning i Tyskland for den perioden han satt i, i tyske leirer på norsk jord og i norske fengsler. Og da bestemte tyskerne ja, ok, han kunne få erstatning, men bare for den tiden han virkelig var i en leir. Så den tiden han var på et sykehus på Haukeland for eksempel, den ble ikke ansett som erstatningsgyldig. Så han ble frarøvet alle disse sykdomsperiodene, fordi tyskerne mente at dette var harmløse sammentreff som ikke var nødvendig å gi han erstatning for. Han døde som sagt i 1964 i Bergen, og hans bror Salomon, han hadde flyktet til Belgia og levde også under en skjult identitet i Frankrike i en periode. Han beholdt det tyske statsborgerskapet også etter 2. verdenskrig, men bosatte seg i Brussel, og da ville han bli klokkefabrikant. Og han hadde utviklet denne moderne klokka, som også var egnet for blinde, fordi rundt skiven er det forskjellige knapper, og alle disse knappene står for en halvtime, et kvarterstime og så videre. Og når du trykket på denne knappen, kunne du si at du ville bli vekket 5:15, for eksempel. Så den var egnet også for blinde, og det var en revolusjon i sin tid, men jeg tror ikke at han ble rik på den. Salomon døde i en bilulykke i Vest-Tyskland i 1957, og da var han trolig på besøk til sin bror Max, som også hadde overlevd Shoah og krigen i Belgia. Etter 1945 så bestemte Max, som var gift med en tysk-arisk kone, å emigrere til Brasil. Så i 1946 forlot de Europa og sa de ville aldri komme tilbake, men 2 år senere kom de tilbake. Fordi hun hadde fått
blærebesvær og nyresvikt, og det ble ikke behandlet i Sør-Amerika. Så da kom de tilbake til Tyskland, bosatte seg i Düsseldorf, som var en oppegående sentrum, altså en ny by for tysk design og mote. Og Max hadde til hensikt å bygge dette motepalasset i Düsseldorf, med jeg tror 16 etasjer. Og det var et kjempesvart prosjekt, altså som Salomon og alle de andre i familien hadde lagt penger i, men byen Düsseldorf trakk seg etter hvert fra dette, så det var kanskje ikke helt seriøst. Men i alle fall var også han en ambisjøs mann som drev med kultur, med pengevirksomhet, med mot. Han kom også til Bergen og besøkte Wilhelm i 1955, og da gav han et intervju til Bergens Tidende, og da skrev de at liksom, den tyske motekunstneren hyller de norske kvinnene for sin naturlige eleganse. Så, ja, så de, på sett og vis, de har satt spor etter seg. Og så kommer jeg kanskje mot slutten, fordi jeg sa at jeg egentlig ville slutte positivt og optimistisk, kanskje i Selma Sessis ånd. Hun var en av søstrene til Johanna og Salomon og Max, og hun skrev slagertekster. Hun hadde vært gift med en arisk tysk mann som ønsket skilsmisse i 1939. Og da hun sto alene, så flyktet hun over den grønne grensen til Belgia, og da giftet hun seg på nytt med en nederlender. Så hun skiftet statsborgerskapet. Og hun levde til 1970-årene. Det finnes ingen slektninger som jeg har fått tak i. Ingen som kunne fortelle noe om hvordan denne familien overhovedet hadde taklet alle disse skjebneslagene og disse erfaringene. Men hun skrev da som sagt slagertekster som på sin måte er charmerende. Og det er en av disse tekstene som jeg har lagt ut, eller som vi har lagt ut på stolene. Det er Emigrant. Det er en tekst som hun skrev lenge før Hitler. Og jeg tror vi som vet hva som skjedde etterpå, vi leser kanskje også noe politisk inn i den teksten. Men jeg er ikke helt sikker på om det er altså et sånn politisk plan i selve teksten, fordi den handler egentlig om kjærlighet og om ja, et ønske om å bli ferdig med alt. Og den som synger dette er den kjente østerriksk-sveitsiske slagersangeren Josef Schmidt, som døde i Schweiz i 1942. Ja. Og dermed kanskje avslutter jeg dette foredraget. Hvis det er spørsmål, står jeg gjerne til disposisjon, men kanskje vi kan høre på sangen først. Ich suche einen Weg, einen Weg.
Tusen takk for oppmerksomheten. Jeg har vokst opp med Rabinowitz. Så langt tilbake som jeg kan huske, så har Rabinowitz innledet mitt liv. Så tusen hjertelig takk for foredraget ditt. På veggen hjemme, på familieveggen hjemme i staden hos mor og far, så var det bildet av alle denne slekta mitt. Og så var det bildet av Rabinowitz. Min far begynte å jobbe for Rabinowitz i 1931. 15,5 år gammel sluttet han på realskolen, den der middelskolen som det heter, som sluttet. Og begynte å jobbe hos Rabinowitz i Kirkegata, eller Kirkegata i Stavanger. Og han var der, Rabinowitz, fra 31 til 1940. Helt Rabinowitz fått å rinne. Som 17-åring så ble far slutt av Rabinowitz, og man kunne dra til Egersund og starte en filial til Restmagasinet i Egersund. Det gjorde min far, 17 år gammel, så det var tydelig at Rabinowitz må tro på denne gutten. To år senere ble han spurt om å dra videre til Kristiansand, sammen med Pedersen, for å starte en filial i Kristiansand. Og far min dro til Kristiansand, sammen med Pedersen, og bodde der et halvt år, og satt i gang butikk der, og dro tilbake til Egersund. I alle år så var Rabinowitz i familien vår. Jeg må innrømme at jeg hørte mye, mye mer om Rabinowitz enn om farfaren min. Rabinowitz var far og mors store helt. De var ofte i Haugesund, både privat og i forretningsøyemed. Jeg har vært hjemme fra Rabinowitz til min sønn, Edvin, min far. Jeg har brev, jeg snakket akkurat med min søster i dag, vi har brev til bryllupet til mor og far, 1. april 1939, og det kom et langt, hyggelig, vennlig gratulasjonsbrev fra Rabinowitz. Og jeg har med flere historier av pågående Rabinowitz, og jeg satte en umåtelig stor pris på det du hadde fortalt i dag. For Gunnar, som jeg sier, han har vært veldig nær, og jeg kan jo skrive opp mye av det som du skriver under på mye av det som du sier, at han, ifølge far, jeg var jo, jeg er født i 1951, så jeg er jo bare ungdom på 67, og søsteren min er født i 1940, så vi husker heller ikke at vi har bilen vist, men det er mange historier fra mor og far. Og Rabinowitz. Han har vært veldig spesiell og dyktig mann. Og han hadde mange diskusjoner med han. Og snakket alltid om mor. Og hogget Rabinowitz var til den snikende nazisten i 20-30-årene. Men også kanskje litt det er langt å si hvor litt enkelte gamle bakken har vært. Men igjen, hjertelig tusen takk. Ja, takk for det. Takk for at du kom til å ta det. Og her kom historien direkte inn på gulvet. Det var veldig interessant å høre, fordi det også har blitt sagt av... Ja, det har vært en mening om at Rabinowitz ikke hadde mye kontakt med folk ellers i Haugesund og sånn. Men det du forteller nå motbeviser jo det. Mm. Er det da noen som har spørsmål eller noen kommentarer? Det må ikke være helt unik historie som vi fikk nå her. Jeg
bare et spørsmål. Jeg husker ikke navnet, men han som kom til Bergen, som da, som ikke, som ga ut den sangboken, ja. Hvordan overlevde han? For han var jo i Norge hele tiden under krigen, og ja, døde. Det var, ja, riktig. Han døde i 1964, og han var altså fanget i disse forskjellige leirene, på Berg og på Ulven, og han måtte gjøre dette steinbrudsarbeidet. Det var han. Det som litt vanskelig at ikke sant, denne lille boken handler om seks søsken pluss deres ektefeller pluss deres foreldre, så det vrimler av navn. Ja, ja, det var altså Wilhelm. Ja, ja, riktig. Men det var vel det at han da hadde vært ikke jødisk gift? Nei, nei, han giftet seg med en sangerinne fra Laksevåg, som het Signe. Jeg husker det ikke etternavnet henne, så hun døde på 1980-tallet. Så etter krigen var han gift med en norsk kvinne, og han fikk også norsk statsborgerskap. Så han brøt med Tyskland, men han var innom Berlin et par ganger på 1950-tallet for å få erstatning for sine skader på kropp og... ja. Og det som var litt trist kanskje var at han hadde et ønske i sitt liv, og det var å renvaske sitt gode navn fra Föhl-prosessen i 1934. Og det nektet det nye Tyskland han. Fordi tyskerne i 1940-årene sa det var ingen politiske årsaker for at du ble dømt for børsfusk. Og det tror jeg det satt han inne med, at han skulle gjerne hatt den oppreisningen at han altså ikke var kriminell, men at han var blitt, det var blitt gjort urett mot ham. Ja. Men jeg skulle ønske at, altså jeg møtte en kvinne som var leietaker hos denne Wilhelm i Bergen, og jeg skulle ønske at noen kanskje i Bergen eller på Vestlandet har noen vitnesbrev eller kan fortelle litt om Wilhelm også. Hvordan han hadde det i Norge etter krigen. Ja. Det også et mørkt kapitel ennå. Et spørsmål til her. Det måske mer en kommentar. For jeg ved at der har folk i Haugesund, som har betalt penge, så der er plantet en skov uden for Jerusalem til minder om Rabinovich. Ja. Det, ja, okay. Det kan ikke jeg si så veldig mye om, fordi altså, jeg tror at Rabinovits i Haugesund i dag, i haugesundernes bevissthet, spiller en immens stor rolle. Altså, det er jo ikke bare en snublestein, det var en kafé som heter Rabinovits, det er en søyle som er der, altså, som minner om hans aktiviteter og hans virksomhet. Og jeg tror liksom, han er et av de store navnene i Haugesund, og det finnes en form for takknemlighet for at han brakte den store verden med sin driftige butikkvirksomhet og med sin klesfabrikasjon til byen, at han liksom løftet Haugesund opp på et annet nivå enn det hadde vært før. Ja. Så det forundrer meg ikke. Ja. Takk. Da tror jeg at vi skal ta en liten pause. Hvis det ikke er flere andre spørsmål, vi gir deg en siste applaus her. Det var et veldig interessant. Ja. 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 Tusen takk. Jeg har kanskje bare en siste liten kommentar, også på vegne av Jødisk museum. Fordi det var først i går at jeg fikk vite av en medarbeider Dag, her på museet, at det finnes to hebraiske bøker som ble eid av Esril Goldberg, altså faren til Johanna, og de kom i Jødisk museums eie for 2 år siden. Da var det en fra Vestlandet som sa, jeg eier disse to bøkene, de på hebraisk, som jeg ikke kan lese, og det står der at det bøker som var i eie til Moritz Rabinovits tyske svigerfar. Ja. Så de står der ute, så dem kan man også se på. Og så har jeg tatt med 10 eksemplarer av min lille bok på tysk. Hvis det noen som vil ha den, altså den koster 60 kroner, men 10 eksemplarer kan jeg også selge. Og så sier jeg tusen takk for oppmerksomheten og takk for invitasjonen.